styret der nede. Han heter Alexander Sjurseter. Han sier han vil benytte anledningen til å si noe til bystyret om samme som Fair Trade kommune. Og han har også sagt at han vil ha skrifter som han vil overlevere dette. Er det han som har underskriftene? Ok. Og da får du snakke, så får du underskriften da han kommer. Da har du 3 minutter. Nå er det bare 2 minutter som lyser det ditt, men det skal du bare skrive litt mer om. Nå lyser det rett og slutt. Vær så god. Ja, kjære sannhetsvisere. Vi i Unge Venstre har vært da på en nasjonal kampanje der vi driver og arbeider på forskjellige saker. I fjor så ble det lansert at vi arbeider for å få norske kommuner og byer til å bli bedre byer. Fairtrade er den eneste merkeordningen som sørger for at bønderne i Uland får solgt varene sine til Uland på en rettferdig pris. Fairtrade sørger også for at det ikke blir brukt barnearbeid, sånn at de ikke utnytter folk. Fairtrade finnes i over 2000 produkter i Storbritannia. I Norge så har vi bare rundt 50. Vi i Unge Venstre vil sørge for å få flere byer til å bli bedre byer, sånn som Stavanger har gått inn for. Sauda har gjort det uten innbyggerinitiativ, og Bergen har allerede i forgårs fått inn dette forslaget fra Unge Venstre, sammen med et annet innbyggerinitiativ. Innbyggerinitiativet sørger for at vi kan samle over eller rundt 300 underskrifter og få saken opp til bystyret i 6 måneder. Vi hadde et innlegg i Sandeposten, der vi spurte eller prøvde å fremme bedre-saken. Så fikk vi vite av ordføreren at det hadde vært oppe en gang når de behandlet kommuneplanen, om det som et bare vanlig forslag. Vi håper at når vi har levert inn disse underskriftene som ikke kommer, at de skal ta stilling til at det er i alle fall 300 innbyggere i Sandnes som har lyst til å bruke på Sandnes til å bli en fede by. Så skal vi levert inn de overskriftene nå, men ja, vi håper i hvert fall at dere vil ta dette alvorlig, og at Sandnes kan bli en del til by. Takk skal du ha, men da er det den pege som kunne være mange som rappet ned, og ikke bygge alene. Det var sikkert flere enn 300 som er inne nå, men du har i hvert fall samlet inn du og dine 300 underskrifter, og de skal vi behandle sånn som reglene trenger skal behandle i. Så takk skal du ha. Ja. Innvandrer befolkningen i Sandnes som vi var her i går kunne få inntrykk av at Sandnes var dårlige for innvandrerbarn i barnehagen. Det synes ikke vi har større prosent av året i barnehagen, både Stavanger og Oslo og Bergen og Fredrikstad og mange andre som er her. Vi har fått en sånn noen eksemplar, så jeg sørger for at dere får alle, for det er en veldig omfattende redegjørelse for hvordan Sandnes har stilt seg til innvandrere.